Jamie siger ikke dette bare godt ut? Og nå må jeg vente i 40 minutter. Nå skal det inn i ovnen. 40 minutter etter. Nå skal den avkjøles, siden den blir kald. Da er pisket krem ferdig. Jeg skal drysse det over med firkløver. Jeg må bare hakke det med en kniv først. Da er hakket firkløversjokolade ferdig. Ferdig hakket. Og jeg anbefaler dere å ha store sjokoladebiter pyntet oppå kaka. Jeg synes det smaker best. Jeg har laget denne samme kaka. Skal vi se. Jeg har laget den 3 ganger til nå. Og første gangen så hakket slike store biter. Og andre ganger hakket jeg de så små at jeg synes ikke de smakte det samme. Så det anbefaler dere å ha store sjokoladebiter. Dette er moro. Nå må jeg bare spre det ut over hele kaka. Så drøsse det med de store firkløversjokoladene. Da er så å si ferdig med å smøre det over hele kaka. Nå skal jeg drysse det på med sjokoladebiter. Fortsatt følg med. Masse, masse sjokolade. For oss sjokoladeelskere. Yummy in my tummy. Nå er sjokoladebløtkaken så å si ferdig. Nå skal den legges inn i kjøleskapet til neste dag. Eller til noen timer til. Dette er til den spesielle bursdagsbarnet som fyller år. Ser dette fristende ut? Juicy sjokoladebløtkake. Made by Nicole Touch. Så skal denne lysstang pyntet ligge sånn i morgen, men det er ikke noe vits å ha den på før vi skal synge for bursdagsbarnet. Så er det lys her også, som ligger inne. Veldig fin. Ta en siste titt før den skal inn i kjøleskapet. Ses i morgen. Ha det bra, mine følgere.